So in this video, I'm actually going to speak in Norwegian. I haven't made any videos in Norwegian, so it's going to feel so weird. It has been requested that I do some stuff in Norwegian and that I speak in Norwegian. And I'm just going to kind of update you on my life, I don't know, and what's going on in Norway and like, yeah. Just kind of rambling on about what I think is important. So yeah, and I'm going to make subtitles in English because I know that most of my viewers are Norwegian and they don't understand Norwegian. Yeah. Okay. Det er ikke bare skikkelig rart å snakke norsk. Men ja, hva er det som skjer? Akkurat i dag så skal vi få besøk litt senere i dag, og så skal jeg lage muffins og svela. Og jeg skal lage en video da, hvor jeg skal vise en ting jeg spiser hver eneste dag. For at veldig mange liksom, veldig interessert i hva veganere spiser og hva jeg spiser. Og jeg spiser forskjellig hver eneste dag. Jeg spiser veldig sjeldent det samme tingene. Så ja, å herregud hvor rart det er veldig sånn engelsk. Jeg er i norsk. Men hvis dere er interessert i hva jeg spiser, så kan dere gå på Instagramen min. Det står ned i kommentarfeltet hva det er, hvis dere har lyst til å se hva jeg spiser det vanlige. Og jeg har faktisk, vi har såkalt studieuke neste uke, av vinterferie. Hva jeg skal gjøre da, jeg kommer til å sikkert være egentlig ikke gjøre noe. Sånn egentlig. Men vi skal en tur til plass til Røros, på Røros Martnan. Og så skal jeg kanskje ferdig på quiz en dag. Det er skikkelig artig. Og så skal vi til Åre på sånn Harry Shopping. Ja, så det er det. Hva som skjer i Norge. Det føles ganske rart å si hva som skjer i Norge på norsk. Fordi, ja. Men hvis dere er norsk, så vet dere jo hva som skjer i Norge. Så det er ikke sånn kjempeinteressant da. Men i hvert fall i området hvor jeg bor i Trøndelag, så er det jo ingenting snø. Det er skikkelig rart. Jeg har ikke vært med på noe sånn her vinter før, at det er bare, det er nesten ingenting snø. Og det er sånn 5 grader hver eneste dag, og ja, det har vært en liten stund med minusgrader da. Men det er ingenting snø, og det er så snort. Men det er egentlig veldig, veldig deilig at det ikke er noe snø. Fordi, ja, man slipper liksom å tenke på sko, liksom, og vasse i snø og bli bløt og sånn. Så det er egentlig veldig deilig. Men problemet har vært at det har vært en del sånn lyngbranner, og det har vært en del områder, spesielt i der jeg bor da, hvor det har vært lyngbranner, og en av plassene var sånn 50 hus, bolighus, som hadde brent ned, fordi at det er så tørt at alt bare brenner. Og det er jo bålforbud og sånn, så man kan jo ikke føre grill og sånn i skogen, som man ble gjennom vinteren. Så det er jo litt kjipt da. Men ellers synes jeg faktisk at det er veldig deilig. Jeg som er vant til å ha vinter hvert år, litt kjipt for turistene som kommer hit og bare, hvor har vært av snøen? Men og for dem som går på ski og sånn, jeg er ikke så veldig fan av å gå på ski. Men for dem så er det kanskje litt kjipt. Ellers da, jo, OL holder på nå. Norge gjør det jo bra, men ikke så bra som vi hadde ventet. Vi er jo veldig, har veldig høye krav til idrettsutøverne, for vi er vant til at de skiløperne våre vinner alt. Spesielt Marit Bjørgen og Petter Northug, de vinner jo hele tiden. Når de ikke vinner, så blir jo folk sjokkert. Så, ja, vi har jo gjort det veldig bra, men vi kunne gjort det bedre. En del jeg kjenner har valgt å boykotte OL på grunn av ja, menneskerettighetsspørsmål, drap av villhunder, eller ikke villhunder da, men gatehunder. Jeg har egentlig ikke tatt så kjempe mye stilling til det, men jeg ser ikke på OL. Fordi jeg interesserer meg ikke for sport, egentlig. Jeg bare får med meg ting. Om folk vinner og sånn, så får jeg med meg på nyheterne. Jeg synes jo det er bra, liksom, men jeg bryter meg sånn sykt mye om det. Egentlig. Seriøst, det føles så rart å snakke norsk. Det er sånn skikkelig snart. Og så dialekten min høres, det høres så rart ut. Jeg skal jo til Kina snart. Det har dere sikkert fått dere med. Dere, det gleder jeg meg til. Og etter det, så ja, jeg har jo skole. Vi har veldig kort skole i dette semesteret. Vi har faktisk bare frem til mai. Og vi har 3 uker praksis som jeg gruer meg helt sinnssykt til. Jeg vet liksom ikke hva jeg skal gjøre. Ja, jeg skal kanskje ikke si så mye om det her nå, selvfølgelig at noen i klassen min eller noe ser på det her, for det kan jo gå til. Men ja, jeg ser i hvert fall ikke frem til det. Det er veldig vanskelig å motivere seg til å gjøre noe. Så jeg vet jo at jeg kommer til å ha en praksis neste år, og etter der, og etter der. Og så det har egentlig bare blitt verre og verre, hvor mye jeg gruder meg egentlig. Så jeg håper at det blir bedre, kanskje blir annerledes neste år, jeg vet jo ikke, men det er ganske kjipt egentlig. Det var egentlig bare det jeg kom på å si akkurat nå, en liten oppdatering. Ja,
Jeg har vært litt dårlig til å finne på tema. Jeg ser på meg selv hele tiden. Sorry, altså. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjør det noe spesielt, men bare, ja, det føles rart. Men ja, det var egentlig bare det som var oppdatering fra livet mitt. Det skjer så veldig mye nytt, egentlig. Jeg er veldig fornøyd med at folk liker videoene mine fortsatt. Jeg er veldig glad for at folk liker videoene mine, at folk ser på videoene mine. Jeg får veldig mange henvendelser på mail, og det er kjempekoselig. Bare fortsett å sende meg mail, det er kjempekoselig. Men jeg bruker noen ganger litt tid på å svare på dem, og noen ganger så får jeg beskjed om at jeg får mailene, liksom. Så plutselig så er jeg der, men jeg har vært kjempelenge og har ikke fått å se dem, fordi jeg vet ikke, de har dukket opp, og så trykker jeg på mailen for å se hva det er, og da er den bort. Så jeg vet ikke hva som skjer, jeg. Ja, altså, jo, jeg kom på litt. Jeg var jo og gitt blod, faktisk. Ja, det er ikke sant. Jeg var faktisk og gitt blod på, sånn. Jo, veldig. Hvis dere ikke er blodgivere, så gjerne gi blod hvis dere har mulighet til det. For det er så viktig. Og de trenger faktisk veldig mange folk til å ha blodgivere. Spesielt, jeg har jo blodtype O. Og det er jo en blodtype som kan gis til andre. Men alle, uansett hvilken blodtype du har, gi blod. Ikke for å skryte av at jeg gir blod, men det er veldig viktig at de har nok blodgivere. Og så var jeg så dum at jeg prøvde å jogge ut liksom under 20 meter, og jeg krepet jo. Jeg fikk jo ikke å puste, jeg fikk jo nesten panikk, for jeg ikke fikk til å puste. Det var skikkelig, skikkelig ekkelt. Ellers så håper jeg at dere bare får en fin uke videre, en fin helg, og så må dere bare holde nøye på kanalen min. Jeg har en del, jeg får veldig mange forespørsler på hvordan videoer jeg skal lage, men sånn som for eksempel Norge-videoer, hva ting koster, og tradisjoner og sånn. Jeg synes det er veldig vanskelig å vite hvordan jeg skal sette inn i en video for å få det å bli bra. Så derfor blir det liksom bare bra, bra, bra video. Det har veldig litt mange, ganske mange bra, bra, bra videoer synes det, men det viser folk som liker å se på det også. Så bra. Ok. Takk for at du så på. Takkes!